vanskelig siste linje her, vil jeg tro, med vannet imellom de kombinasjonene. Det skal bli spennende. Foreløpig er det Ben Mayer fra Storbritannia og Triple X som leder på 14,76. Når vi nå får inn Marco Kutscher fra Tyskland på Corné Obolensky. Og Corné Obolensky er en 12-årig hingst etter Clinton. Og da går vi litt senere ut i startlisten, så i mellomtiden da så er Sharon Double Dam og Henrik von Eckermann ridd feilfritt, og det er Henrik von Eckermann fra Sverige som leder på 10,24. Marco Kutscher, et EM-gull i lag fra 2005 og individuelt også, og var med på gullaget til Tyskland på fredag. Og da har jo han ridd noen hinder, Tony. Da kan jo du ta han litt videre i banen. Ja, som vi har vært inne på tidligere i mesterskapet, det er en hest som kan bli litt sterk, vanskelig å ri. Marco Kutscher løser jo dette stort sett på en veldig god måte. Var jo, hadde jo 8 feil første runden i laget, og 0 i neste runden. Så det sier jo litt at han klarte å løfte seg opp. Og så langt ser jo dette veldig bra ut for Marco. Som ligger på 9,73, det vil si 0 her, så vil Marco Kutscher ta ledelsen i Europamesterskapet. Vi ser denne siste linjen her sånn. Oi, faktisk! Så ut som han satte bakbeina ned mellom okseren der sånn på siste hindret. Men klarte på et uforklarlig vis å komme seg feilfri over, og nullrunde der på Marco Kutscher. Ja, helt klart, og står da i tet med 9,73. Og disse desimalene er det kanskje noen som lurer på. Det er noen desimaler fra tidsdifferansen opp til vinneren første dag. Og senere så blir jo da dette gjort om til feilpoeng, og derfor så drar de med seg noen desimaler. Gjør det litt vanskeligere å forstå og litt vanskeligere å regne ut, men Kutscher i ledelsen, altså i mesterskapet. Skal vi se her nå over siste okseren, skal vi se hvor han gjør for noe med bakbeinet her. Oi, se det ene bakbeinet. Ordentlig ned imellom okseren. Ja, mellomlanda litt der. Den gjorde det. Ja, meget bra, Marco Kutscher. Som har en god statistikk på sine to EM, altså 3 gull på sine to EM. 2 i lag, 1 individuelt.